Anniken Kaspersen Falla og Katja Wisna. Det er litt av et felt. Sina Nilsson er fortsatt junior og juniorverdensmester også denne vinteren her. En veldig eksplosiv jenta fra Slovenia i Slovenia, som nå bor på Mesnali. Mona Malva Lehto har jo vunnet flere prologer i vinter og er kjent for å være veldig rask. Er nok favoritt her. Får vi se om Stina Nilsson klarer å slå den finske sprintstjernen. Vant jo her på Bislett i fjor Stina Nilsson også, så det er hun som på mange måter er titelforsvarer. Ja. Så Maiken Kaspersen Falla som skal forsvare den norske fargen. Maiken, snakker jeg med favoritten nå? Jeg tror ikke det, dessverre, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Nei, realist, Maiken. Hun vet at de andre har vært bedre, men hun kan jo overraske. Mona Lisa Malva Lehto hadde altså 12.98. Denne gangen går starten mye bedre. De kommer likt ut, og Malva Lehto går bra igjen. Men Stina Nilsson går også flott i midten der. Så kommer Wisna veldig sterkt på, og det kommer til å bli jevnt mellom Slovenia og Finland. Men det blir Malva Lehto som har den lengste tåa og vinner. Men tida er ikke riktig god nok. 13.04 noterer vi, så hun er 600 langsommere enn hun var i sin kvartfinale. Der i kvartfinalen. Verdensrekorden ble satt, men det er jo viktig å komme først inn her. Vinner 100-meteren på Bislett foran Stina Nilsson. Ja, det er ingen tvil om det. 13-13 gir vi på Stina Nilsson. 900-deler er hun bak denne suverene finske vinneren. Ja, Maiken kom fryktelig på slutten her også. Det hadde vært 15 meter til, så kanskje. Ja, jeg lurer på om hun snakket opp på pallen i hvert fall. Ja, det så sånn ut. Congratulations! Thank you. How is it to win this 100 meter here at Bislett? It was very nice. Nice to compete in this kind of. This is just so much fun, and you can relax. And this is very good for skiing also. And now you also have the world record.